Med meg har jeg Haji Babur fra Strømsø Cricketklubb. Han fikk blant annet årets ildsjelpris, og laget hans vant ligaen i divisjonen sin nå. Så hva vil du si om dette, Baburvek? Først og fremst, jeg takker NCF, og jeg takker mitt lag. Også jeg takker de foreldrene, de har jo sendt barn til min cricketskole, og de har jo lært mye fra meg. Også vi har jo deltatt med barne- og ungdomsliga her i Norge. Og så jeg er jo veldig glad, og jeg vil gjerne jobbe fremover det, og så utvikle cricket for i Norge. Vil du fortelle litt om Strømsø og seieren i T20 B-gruppen? Ja. Dilbhai, du vet, i fjor, når jeg bytta laget mitt og gå til Strømsø, så jeg var veldig sånn sinnet på meg selv, det grunn av mitt lag gikk ned i fjor. Så da jeg lovte mine alle kolleger, det er mange lag ikke, som vil ha meg, for egen lag, men jeg sier nei til dem. Jeg vil sagt til dem, ikke sant, jeg vil støtte laget mitt, og jeg vil gjerne bli sterkere i Strømsø Cricketklubb. Og så nå har vi jobbet veldig hardt, og så de guttene hjelper meg veldig mye, ikke sant. Så alhamdulillah, jeg er jo veldig glad. Så resultater er ved siden av dere. Vant hele serien, og så runner-up i T20. Det samme her i Elite-serie champion Sentrum Cricketklubb. Samme nivå, men de er jo bra spillere, de spiller i Eliteserien. Men en ung lag, oppvokser her de guttene, og bygger opp et lag, og så vinner, det er jo stort for meg. Vi takker for din tid, og ønsker deg lykke til videre i 2014. Takk skal du ha, og jeg takker dere, spesielt med Lover Bay og deg. Takk. Tusen takk.